Ja, folkens. Der er offisielt havna på tunga. Jeg tenkte jo ikke at det skulle komme til å bli så sprengt. Men interessant skal det nå bli. Spent, ja. Sånn ser det typisk celle ut da. Prøv å zoome litt ut da. Her har vi døra med en luke som jeg stort sett aldri bruker. Og skal man få se hvor mange skritt jeg rekker å ta her. Så skal jeg nå alltid hvis dere bryter med calling-system. Litt skriblerier. Ja, veldig typisk. Røykvarsler. Her er jo et docelle faktisk. Jeg er innlåst akkurat nå, bare på venting. Så det ser sånn ut. Og her har vi faktisk A-gården, eller A-lufteblokka blir, som vi får ut der. Det var jo cellene til folk. Der borte har vi enda mer ur. Masse ur. Det er veldig typisk da, gittra vindu. Så her er det jeg må lære meg å leve med. Sånn ser det her ut. Så mye av hånda mi får jeg ut her. Så du får ikke ut låret der en gang. Det er litt av et system. Så jo da, så har vi flaks. Mens jeg driver og klærer på meg nå, det kanskje kommer vakt. Man måtte jo så klart bare se at jeg ikke hadde noen håndgranater, som den kalte det. Det er vel det meste jeg har klart å få organisert med meg. Jeg er ganske heldig. Så jeg må prøve å pakke ned at mest her da. Jeg hører selv at jeg begynner å få det kjedelig, som står og filmer faktisk ikke med celler. Det var helt det store ekstreme. Jeg tror ikke det er noen mange som filmer fra tunga faktisk, for å være helt ærlig. Folk er glad i å brenne tak og dørene er villest. De tar helt av. Skal vi se, lille Anita. Jeg skulle finne navnet på denne cella. Jeg skulle aldri tro. Rocco har vært der i hvert fall. Så mye sikkerhet og ansvarlighet.
Han her skal leve med. Lenge. Den er tjukke biten med toppmur som du aldri kommer til å få til å klive over. Av luftegården. Den er ikke stor, altså.